Hei, dette Morten Harket. Du lytter til Hele Norges radiofrokost på P4 med Bjørn, Victoria og Terje. Ja, vi var jo så heldige å ha Morten Harket på besøk her, og vi snakket ganske lenge med han. Ja, vi måtte jo det. Han jo Norges største popstjerne. Jeg var veldig forelsket av da jeg var liten, og det var litt stort. Og det var jo stort å kunne liksom få dele litt av det han sa til oss som ikke kom med i sendingen på fredag med dere nå. Ja, fordi han snakket om alt mulig rart, alt fra, som kanskje for deg som virkelig, virkelig fan da, om konserter og gamle minner og den nye platen og hvem han inspirert av og så videre. Så alt dukker opp etter hvert i dette intervjuet. Ja, god formiddag, Morten Harket. Det formiddag, ja. Ja, ikke klokken, hva var det du sa, over 11 i Maldivene? Jo, på Maldivene så det. Så jo, takk, like måte. Så det jo en veldig grei innstilling å ha. Klokken jo langt på dag på Maldivene. For eksempel, altså alt dette hvor det lønner seg å være tidsmessig til enhver tid. Hvilken tidszone det du aller helst lever etter? Hvilken tidszone? Nei, det styrer jeg jo ikke da, det jo problemet. Så jeg blir jo fartet rundt omkring. Så der det jo litt sitting duck, som det heter på engelsk. Det blir som det blir. Så jeg bor jo i Norge. Jeg har vel utgangspunkt mest i det, men hvis jeg har vært lenge et sted, så formes det jo deretter. Og da får du jetlagen i bakhuet eller rett i trynet. Men hvordan en typisk morgen hjemme hos deg nå i Norge? Når du oppe? Nå har vi en 3-åring i huset, så hun har jo sin rytme. Den pleier egentlig Den pleier å være nok så rådende, vil jeg si. Sammenfaller kanskje ikke helt med din ønskerytme? Ikke nødvendigvis. Nei, jo heller ikke med den bransjen jeg beveger meg i. Så det hender jo at det kan bli sent. Så det klart det en utfordring som jeg helt sikkert deler med mange andre. Men sånn på den tiden her, smører du matpakke og etter hvert lever i barnehagen, eller hvordan Det jo noe av det som jeg synes gøy da nå. Det jo flott å ha en liten en i huset på nytt, sånn. Jeg har jo 5 barn, dette 5. for meg. Så det fantastisk egentlig å gå inn i det en gang til og få anledning til det. Ja, og litt slitsomt også, antar jeg? Jo, men jeg har ikke dette. Jeg jo skiftarbeider, kan du si. Så jeg en del ute også. Så noe av det jeg ser frem til da å komme hjem og nettopp kanskje være med å levere i barnehagen eller hente. Du ferdig med å få barn nå, eller skal du ha flere? Det har jeg alltid nektet å svare på. Det lov, det. Det kan jo skje uheld sånn helt plutselig, så det hadde vært dumt å skrive noe sånn. Det har i mitt tilfelle aldri skjedd uheld, det har heller aldri vært planlagt. Nei. Men nå, Morten Harket, klar med ny single og snart også ny plate. Fortell litt om den da. Det fortell om den. Jeg har en god følelse med den. Det deilig å være ferdig og oppleve og føle at du ferdig. Det ikke alltid jeg føler det sånn. Så jeg liksom i balanse med meg selv i forhold til plata. Jeg har ikke noe behov for å dukke inn i noe og forandre på ting. Det en veldig typisk hva skal vi si, tilstand å befinne seg i når du ferdig med noe og har levert det, så ups, du føler ikke at du ble helt ferdig, eller du skulle gjerne ha fortsatt å utforske det området litt mer eller et eller annet, men jeg føler ikke det nå. Jeg føler også enda mer at jeg i gang med noe enn jeg føler at jeg ferdig med noe. Så plata bare et skritt i et litt større bilde for meg. Ja, for du skal jo ut på den turneen. Jeg skal ut på turné, absolutt. Begynner i Russland, mange steder? Ja, begynner i Russland. Begynner i ikke helt i Sibir vel i starten, men så beveger vi oss inn i Sibir på andre gigen. Så det spennende på nytt. Nok en gang. Det alltid artig å reise sånn. Så det Tyskland og Frankrike og Belgia og i Brasil. Ja, det over sommeren. Ja, og jeg må skryte av da, at jeg var altså så å ha i 1991 i Rio de Janeiro på Maracanã-stadion sammen med... Gjorde du det? Det var noen andre der også, jeg tror et par 100 000 eller noe. Ja, det var folksomt. Hvordan var det å være der da? Det var jo spesielt. Vi hadde jo aldri vi hadde jo allerede spilt Brasil noen ganger og opplevd svære konsertsituasjoner. Men det klart, denne her var jo enda mye større. Vi hadde spilt opp i over 100 000 klassen, kan du si. Men igjen derfra, og doble det videre derfra, det var
det oppleves jo på en måte som et fenomen som du egentlig bare du klarer ikke helt å få det med deg heller, og du vet ikke helt hva du skal se på. Men det som imponerte meg spesielt, det var hvordan folk oppførte seg. For det er så mye mennesker at for at det skal fungere, rett og slett, så må de ta betydelig hensyn til hverandre. Og det samkjørte vesenet, kan du si, den organismen som de var, det var faktisk helt fantastisk å se på. Du kan tenke deg 200 000 mennesker, altså hva som skjer i løpet av bare et par timer med så mange mennesker. Det er helt riktig. Altså statistikken begynner liksom å spille en rolle. For å si det, jeg så noen som, jeg vet ikke om det ble noe av da, men de prøvde i hvert fall å unnfange et barn under konserten. Så absolutt. Altså i et snitt av 200 000 mennesker så har du per time da, så har du hendelser som vil automatisk egentlig skje da, som vil dukke opp på statistikken. Altså folk blir født, folk dør, folk gjør alle mulige rare mellommenneskelige ting. Når du begynner å komme opp i den størrelsen der. Så det er ganske, men ingen døde på vår konsert. Det er en god kveld. Absolutt. Men det er jo blitt noen konserter på deg, både i inn- og utland opp gjennom årene. Hva er egentlig ditt beste konsertminne? Det er vanskelig spørsmål. For oss, det blir liksom som å spørre nesten som en klovn på et sirkus, hva han synes var morsomst den dagen. Når vi går på scenen, så er det spesielt. Det er det vi driver med. Hverdagen på scenen, kan du si, det er å skape spesielle øyeblikk. Sånn at det er på en måte en tilstand du prøver å oppnå. Og det er like viktig hver gang, om du spiller for 500 mennesker eller da 200 000, så er det egentlig de samme kriteriene som gjelder. Når blir den neste avskjedskonserten med a-ha da? For det har jo vært noen. Nei, det har det ikke. Det har bare vært én avskjedskonsert, men det har vært en hel avskjedsturné. Ja. Så i så fall så er det... Men vi har kun hatt én endelig avskjedskonsert, og det var jo var det ikke 4. desember da, i 2010. Men det året ble jo et avskjedsår, i og med at det var 25-års jubileet og the final go. Liksom. Jeg var jo så avskjedsturneen på Ullevål, og det var jo veldig stor stas. Og jeg må jo si at jeg synes også det er litt stor stas å møte deg her i dag, for jeg har aldri møtt deg før. Og jeg er jo vokst opp med a-ha. Og for meg så er jo du liksom den eneste A-kjendisen vi egentlig har i Norge. Opplever du det sånn selv? At du er litt større kjendis enn alle de andre her til land? Hva skal han svare på det? Det er jeg spent. Det er ikke bikkja enig i. Nei, det vet jeg ikke om jeg har noen kommentar til. For så tror jeg ikke jeg er den eneste A-kjendisen, men hvis du... hele den reguleringen der er jo noe man bare driver med. Jeg steller ikke med det, for å si det sånn. Men nå steller du i hvert fall du har stelt i stand en plate, den kommer 13. april og heter Out of My Hands. Ja. Og første singelen, etter hva jeg skjønner, det blir i resten av verden Scared of Heights. Absolutt. Og det er også Espen Lind-låta. Men du har valgt å ikke ta den i Norge. Er det fordi den har vært en hit her allerede? Ja, det ville være merkelig, tror jeg. Det opplever vi i hvert fall. Og Espen Lind har jo en originalversjon av den, som er en flott versjon, og den har spilt et fullt løp her hjemme, så det er ikke naturlig å gi ut den her, altså. Det er det ikke. Er din versjon med ukulele? Nei, det tenkte jeg skulle vente til eventuelt at vi tar den et eller annet sted med Espen. Jeg vet ikke. Det er han som har ukulelen. Nei, det er en litt annen versjon, det er det. Hvorfor Scared of Heights? Fordi det er en veldig bra låt. Det er nummer 1, svaret på det. Men også det at jeg har litt sans for å, hva skal vi si, bruke anledningen til å titte litt på ting som har vært gitt ut i Norge. For det gis ut låter i Norge som av og til tydelig har et globalt potensiale. Noen låter er jo mer for Norge, og av Norge og i Norge. Men så er det noen låter her og der som har andre typer vinger også. Og det å gjøre det er noe jeg har litt sans for, og kanskje vil gjøre igjen. Og Espen Lind og Amund Bjørklund, de har jo vært den hitfabrikken. Nummer 1 i USA. Det har de absolutt. Ja, det har de absolutt. Fantastisk. Ja.
Så de er jo liksom Jeg vil ikke, kan Men ikke jeg må kalle jo dem for- gjøre det med låter hvor jeg føler at jeg kan gjøre noe, da. Ikke sant? Så det er jo Og det mest spennende, det er jo å gå løs på låter som er langt unna det jeg, altså, som i sin originalform, hvis jeg skal plukke coveret, da. Så er det jo mest spennende å gjøre det med låter som er lengre fra min måte å jobbe på. Espen har jo en mye nærmere stemmetype enn jeg har, sånn sett. Så jeg vet ikke hva jeg kommer til å ta tak i neste gang, men jeg kommer til å gjøre det igjen. Hvilke andre coverlåter er det vi får høre på platen din? Det er en av det veldig bra bandet Kent. Ja! Så det er en coverlåt av Kent, for den som heter Kjærligheten venter. Den har jeg skrevet en engelsk tekst til, Oi! med Jokkes velsignelse. Så, De var jo med og lagde Lightning her også. Ja, så har vi skrevet sammen. Ja. Så det har vært et spennende samarbeid, ja, altså. Absolutt. Den gleder jeg meg veldig til å høre. Også, det er en Pet Shop Boys-låt med også, er det ikke? Det er det også. Her kommer det fra alle kanter. Ja. Oi. Ja, nei, det var også et kick når de hoppet på og hadde lyst til å levere noe til albumet. Så det er vel 4 låter av 10 som kommer utenifra, hvorav 2 er coveret, og 2 er skrevet ute. Resten er skrevet av meg eller oss, da kan du si, i noe fellesskap. Hvorav noe av dette er da samarbeidet med Kent, og også med en svenske som heter Peter Kvint, en låtskriver og produsent. Det har vært veldig flott samarbeid. Og en annen svensk som heter Jonas Kvant, så du har Kvint og Kvant. Disse svenskene er noe med dem, altså. Det høres nesten ut som en sånn team i Donald. Sånn løse rampestreker. Ja, Kvant har gjort Hurt, blant annet. Så det har vært interessante samarbeid. Det har det. Du har jo mange som beundrer deg, og noen også som jeg holdt på å si nærmest gjerne skulle vært deg, sånn som vår venn Kristian Valen. Han er jo utrolig fan og Kristian. Jeg har prøvd å skal se om han klarer å holde den like lenge. Ok. Han går ikke like høyt som deg, Morten. Nei. Kristian er Kristian, altså. Jeg tror ikke han prøver å være meg, men han kaster seg. Han er jo utrolig morsom. Jeg må si jeg har ledd godt av de forskjellige rundene han har servert. Ja, jeg tror han drømmer inn i stedet. Tenk å være Morten. Men i tillegg så har jeg også jobbet med Lars Hustoft, som er norsk låtskriver og produsent, som blant annet har Gabrielle i sving nå. Han har et samarbeid med henne. Så Lars og jeg hadde noen runder i Los Angeles i fjor sommer. Det har også i det hele tatt vært en rekke spennende samarbeid for meg. Men når du hører sånne parodier som for eksempel Kristian Valen, kjenner du deg selv igjen i dem? Eller ser du for eksempel Gustav Nilsen også? Vi kan høre litt på han også parodiere deg og høre på det her. Hvis jeg tar et lite utdrag fra Stay on These Roads, hvor jeg både er dyp og går i høyden, for eksempel Stay on my love, we shall meet, I know. Oi, sant. Dette klippet hadde ikke jeg hørt før. Det var imponerende. Her er det muligheter, altså. Hva tenker du når du hører disse parodiene? Nei, det er jo bare flott å bli parodiert. Det er jo, hva skal man si til det? Det er jo morsomt. Jeg har jo ikke sett jeg ser noen av de av og til, og jeg synes alltid det er morsomt. Skjer det noen ganger når du ser parodier at du tenker, ja, det er faktisk akkurat sånn jeg er? Eller synes Men du begge det er litt... disse gutta har jo utstyret i orden. De trenger bare å lære seg å styre det. Ja, ikke sant? Men det å holde høye toner, det er morsomt. Det står altså da at du har europarekord i å holde en tone lengst. Det står på Wikipedia. Oi! Summer Moved On. Men en annen ting som er morsomt, er at Wikipedia-siden din på norsk, den er ikke så veldig lang, men den engelske er mye, mye lenger. Og den tyske og alt sånt nå. Er det litt rart? At det virker jo nesten som om du er liksom mer folk setter kanskje enda mer pris på deg, eller har det som enda større helt. Er du litt for nær her hjemme? Har du blitt litt vanlig Morten next door? Ja, men jeg vet ikke. Jeg tror det er helt naturlig. Jeg bor her. Jeg er norsk. Folk har sett meg før. Alle de mekanismene som ligger bak
fame, altså berømmelse og sånn. Det er klart at når noe blir for vanlig, så faller verdien av det, eller det, ikke sant? Vi er jo vi er nysgjerrige på nye ting hele tiden, og strekker oss mot det. Det er en del av det som er viktig for framdriften innenfor alle områder, egentlig. Så når noe blir gjenkjent eller sett for mye, når du setter det for mange ganger, så detter du av. Hvis ikke du da som artist fanger nysgjerrigheten til folk på nytt, så forblir det jo der. Og som nordmann, jeg vet ikke, det er kanskje alle Wikipedia-lister på norsk er kortere, det er jo... Vi har i hvert fall kortere setting enn tyskerne, men kunne du tenke deg sånn som kollega Magne å være med, for eksempel være sånn dommer i talentshow og sånn? Kunne det vært noe for deg? Jeg vet ikke, du. Jeg er vel ikke så tiltrukket av det, egentlig. Jeg kunne nok vært det, men jeg er ikke så veldig glad i utstemminger og sånn. Det er ikke noe jeg liker ikke så godt kjølvannet av en sånn virksomhet. Det er en veldig smal måte å bedømme ting på, som jeg synes det er mer interessant å prøve å fange potensialet og se hvor det er. Vi er alle forskjellige, og vi har alle forskjellige evner og egenskaper, og det å tilpasse det veldig strenge rammer, som du gjør. Eksempelvis da, så er jo målet til for eksempel Idol, det er jo å jobbe med musikk som folk vil ha. Det er det man er ute etter her. Mens for meg, så er ikke jeg så veldig interessert i å gi folk den musikken de vil ha. Det som interesserer meg, det er å gi folk den musikken de ikke visste de ville ha. Det er mye mer spennende. Og det er ganske stor forskjell. Det er en større utfordring. Det er det er grunnen til at jeg holder på i dag. Det er grunnen til at jeg holder på etter 30 år. Og jeg blir også spurt om det. Jeg har vært i Tyskland nylig og møtt medier der, og de spør meg, du har holdt på, du har gjort så utrolig mye, sier en eller annen artist til meg. Hvorfor vil du ikke ta en pause nå? Kjenner du ikke bare for liksom å... Hvor mitt svar til det er at jeg har holdt på med andre ting hele tiden. For meg så må musikk også... Skal det fungere, så må det på en måte være venstrehåndsarbeid. Det er nødt til å skje uten at det er for kontrollert, for studert, for planlagt, for innøvd. Jeg er nødt til å la det få lov til å bare skje. Musikken er ikke som følge av en analytisk prosess. Det er nødt til å være en sånn intuitiv prosess som styrer musikkdelen. Og jeg har breaks. Det øyeblikket jeg går av scenen, så tenker jeg overhodet ikke på at jeg nettopp har spilt en konsert. Det er ut av huet mitt og ut av kroppen. Hvis jeg har vært i studio, så er det på samme måte. Går jeg ut av studio, så gjør jeg ikke det. Da gjør jeg noe annet. Og det har bevart mitt levende forhold til musikken etter så mange år. At jeg nettopp gjør andre ting. Jeg er opptatt av masse andre ting. Musikk er ikke alt for meg. Men det kan være veldig spennende. Det kan være helt magisk å holde på med det. Og der ligger attraksjonen og verdien. Men ser du på The Voice? Ser du på Magne? Ja, jeg liker Voice-konseptet, egentlig. Det gjør jeg. Jeg synes det er... Er det sånn at du av og til når du ser på får lyst til å rope til Magne, men Magne, hvorfor trykket du ikke der da? Ja, men Magne har en oppgave i livet, og det er å være Magne. Ja. Og det gjør han egentlig veldig bra. Så jeg tror ikke, han trenger ikke meg til det. Han og jeg kan finne på ting sammen, vi kan gjøre mye spennende greier sammen, men jeg synes det er... Jeg tror Magne kan tilby den rette artisten, og det er det som er litt av vitsen her. Det er ikke den samme artisten som er rett artist for Magne som for eksempel for en av de andre der. Da. Det er forskjellig. Og det å matche det riktig. Så når de ikke trykker på knappen, så er det ikke fordi de ikke synes det er bra nok, men de vet ikke, de kjenner ikke i magen at her kan jeg bidra, her kan jeg gjøre noe. Og det er da du skal trykke på den knappen, ikke sant? Så det er jo en del artister som vil oppleve det på Voice. De blir ikke utstemt. De blir bare ikke, det matcher ikke sånn at den gnisten finner sted da, som skal til, og det er veldig viktig. Har du noen gang tenkt på hvordan dere tre gutta den gang på begynnelsen av 80-tallet, hvordan på en måte dere hadde vært i en sånn mediesammenheng sånn som nå, hvor man veldig ofte blir kjent på
Gjennom talentshow og sånt? Hadde dere klart det der? Det har jeg absolutt tenkt på, for det er litt det som skjedde når vi gjorde Take On Me med den videoen og alt mulig, for at da spiller du på veldig mye av de umiddelbare fortrinnene som det går an å bruke kommersielt. Men det store spørsmålet er om bandet A-ha er tjent med å slå igjennom på den måten, eller om vi er mer tjent med å finne en langsommere, annerledes vei da. Vi hadde en kjempehit med Take On Me. Det tok lang tid før det faktisk skjedde, men når det skjedde, så skjedde det ekstremt fort. Men bakenfor det så lå det jo masse arbeid for å komme til det punktet. Men når det da skjer, så er du en instant hit og kjendis over natta egentlig, så å si over hele verden. Og da skal du følge opp det med riktige ting. Og det vi har gjort, vi har jo alltid vært et kranglete band på den måten, for vi har aldri gjort ting på de premissene. Så vi gir en sånn godtepose som er Take On Me, og så får de nesten aldri det igjen. Mens det du har sagt til folk, at her er oss, sånn ser vi ut, dette er det vi driver med. Men det var det ikke. Vi driver med veldig mye annet, vi. Det er oss. Og det har tatt lang tid. Men det er også derfor vi er et relevant band etter 25 år, da. Det er litt kjipt da, å drive og tilby folk godteri, og så er det noe annet i posen etterpå. Nei, det er interessant. Det er spennende, for det finnes mer, og vi har ikke lyst til å bare plukke deg på tissen. Det handler om mye mer. For det gjør det. Engasjement i musikk, og hva musikk kan gjøre, hva det kan være med i livet i det hele tatt, er veldig spennende. Så det med å vinne Idol er absolutt en forbannelse like mye som en blessing. Begge deler stemmer. Og det er det å håndtere det riktig etterpå som er helt avgjørende, da. Og som vil styre. Det er bare hvor mange band er det som har vunnet, eller artister er det som har vunnet Melodi Grand Prix og greid å anvende det som et faktisk plattform senere. ABBA gjorde det. Men ABBA gjorde det ikke fordi de vant Grand Prix. ABBA hadde jo det enorme talentet de hadde. Så de kom jo bare med låt etter låt, ikke sant? Og det gjelder jo også de artistene som har det i seg, da, har den stay-evnen også. Nå kommer det også en ny godtepose fra deg, den 13. april. Ja. Så spørs det om alle bitene er like søte da? Nei, der er det både salt og bittert og surt, men det er digg, tror jeg. Digg er bra. Tusen takk for at du kom, Morten Harket. Takk for det. Lightning, you would hit me just like lightning. Give me shelter from the rain. Du har hørt en podcast fra P4.